En 300-400 høgdemeter opp her nå, så ligger den tømmeryta her. Og denne doningen står ikke helt tilfeldig. Magnus, du eier både doningen og hytta opp i Lia her. Og dette her mener du at du er nødt til å bruke for å komme opp dit? Ja, jeg har funnet ut at det er sikreste kjøretøyet som jeg har fått tak i så langt da. Ja, ok. Alle dager er dette her for noe? Nei, det er jo en militær beltevogn da. Ja. Som sånn BV206 kaller den da. Heggelund står det her, det er jo... Ja, det er svensk maskin det, ja. Ja. Tror du at du kommer helt opp til hytta med den i dag? Vi må gjøre et forsøk, for meg så. Magnus Narum eier hytta som ligger i enden av landets verste hyttevegg, og han mener bestemt at dette er det eneste forsvarlige kjøretøyet om man skal komme helt opp. Nå er det en beltevogn oppe i Lia et landsted. Jeg aner ikke hvor langt han har kommet. Vi skal prøve å matche den prestasjonen. Vi har ett forsøk, og det må gjelde. Mange vil kanskje ha dratt ut her med en Land Rover eller en Toyota Land Cruiser eller kanskje til og med en Mercedes Geländewagen. Men jeg har altså valgt Dacia Duster. Motoren er jo ikke så veldig stor, den 1,5 liter diesel på 110 hester, men bilen veger jo under 1300 kilo. Det er jo ikke mer enn en helt vanlig strippa Golf. Lav vekt er litt god framkommelighet. Fy, grisen her er bratt. Jeg må bare gønne på her, andre gear. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, vekk herfra. Her kommer den skikkelig stygge. Ok, første gir. Kom igjen. Fytti katta som har krafset seg opp på. Og la meg bare si det, jeg kjører på piggfrie vinterhjul. Helt vanlige piggfrie vinterhjul. Nå begynner forholdene å bli skikkelig tøffe. Det er helt blank is under snølaget, og jeg lurer virkelig på hvordan beltebilen klarer seg der fremme. Jeg holdt jo 40 km i timen. Det er jo helt godt.